til dette webinaret om tverrprofesjonelt samarbeid i skolen. Jeg heter Stine Ekornes, og jeg er førsteamanuensis ved RKBU Midt-Norge. Her jobber jeg både med forskning, undervisning og tjenestestøtte, med særskilt vekt på psykisk helsefremmende arbeid i skolen. Tidligere har jeg lang erfaring fra undervisning i lærerutdanninga, og er veldig opptatt av skolen som oppvekstarena, og hvordan vi sammen kan bidra til å gjøre skolehverdagen best mulig for flest mulig. I dag har jeg valgt å fokusere på det skoleinterne samarbeidet, og med særlig vekt på det psykosociale miljøet. Jeg vil da se nærmere på hva dette samarbeidet innebærer, og hvem som deltar, hva begrepet psykosocialt miljø vil si, og hvorfor samarbeid er så viktig for å fremme dette. Jeg vil også ta dere med inn i forskning og hva vi vet om tidligere studier på tverrprofesjonelt samarbeid i skolen. Til slutt vil jeg si litt om hvordan dette samarbeidet kan styrkes og fungere best mulig. Her vil jeg også presentere en egen utviklet modell som jeg har kalt teammodellen, og som jeg håper at dere vil ha nytte av. Både i dagligtalen og i forskningslitteraturen møter vi mange forskjellige begrep som omhandler samarbeid og samhandling mellom yrkesutøvere i ulike sammenhenger. Ofte kan en bli usikker på og lure om vi egentlig snakker om det samme. For eksempel kan flerfaglig og tverrfaglig samarbeid i skolesammenheng lett bli oppfattet som samarbeid mellom ulike faglærere. Tverrprofesjonelt samarbeid er derimot kanskje lettere å forstå som samarbeid mellom ulike profesjoner eller yrkesgrupper. I faglitteraturen er det vanlig å se på samarbeid som et kontinuum, der ulike former for samarbeid innebærer ulik grad av integrasjon. Med det mener vi hvor tett og koordinert samarbeidet foregår. I skolen kan for eksempel lærere og helsesykepleiere drive flerfaglig samarbeid i form av at de utveksler informasjon og arbeider inn mot samme enkeltelever og elevgrupper, men uten at de nødvendigvis møter hverandre eller elevene samtidig. Her kan både uklar ansvarsfordeling og dårlig informasjonsflyt være utfordrende, og det kreves derfor god koordinering for å utnytte hverandres kompetanse best mulig. I det tverrfaglige og tverrprofesjonelle samarbeidet øker graden av fysisk samhandling, og det kreves også mer gjensidig utveksling og utvikling av kunnskap. Dette er gjerne også de mest brukte begrepene, og det vil også være de jeg benytter videre i denne presentasjonen. Det er likevel viktig å understreke at det ikke er sterke skiller mellom begrepene, og at de ofte i praksis glir over i hverandre. Men som et ytterpunkt har vi fellesfaglig eller kryssfaglig samarbeid, som gjerne oppstår når tverrprofesjonelt samarbeid får utvikle seg over lengre tid. Dette krever høy grad av integrasjon, og kan også i noen tilfeller innebære en form for rolleoverføring, eller såkalt role release. Dette innebærer at profesjonene delvis kan overta hverandre sine oppgaver. På et sykehus kan dette for eksempel være at sykepleier med støtte og veiledning kan ta over noe av treninger som fysioterapeut vanligvis gjør, mens det i skolen kan være at helsesykepleier eller miljøarbeider aktivt bidrar inn i eller tar over deler av undervisningen. I Nasjonal faglig retningslinje for skolehelsetjenesten anbefales det helt konkret at helsesykepleier skal tilby skolen å undervise elevene om tema i skolens læreplaner og tema knyttet til spesielle utfordringer ved skolen eller nærmiljøet. Det er altså glidende overganger mellom begreper, og oppsummert kan vi si at samarbeidet er en prosess der ulike yrkesgrupper lærer om, med og av hverandre. Videre har hver profesjon sin kjernekompetanse som skiller dem fra andre profesjoner, og som bestemmer deres primæroppgave, for eksempel undervisning eller helsehjelp. Noen har i tillegg spisskompetanse i form av fordypning eller spesialisering som gjør deg spesielt rustet til visse oppgaver, for eksempel innen spesialpedagogikk. Så kan det også være overlapp i kompetanse ved at ulike profesjoner har kunnskap om de samme tingene. For eksempel så kan jo både lærere og vernepleiere noe om kognitiv utvikling.
Felleskompetanse utvikles derimot som et resultat av selve samarbeidet, i form av felles begrep og ferdigheter på tvers av profesjoner, og der en sammen har en kompetanse som ingen av profesjonene har alene. Dette ser vi for eksempel kan oppstå som resultat av målrettet utviklingsarbeid over tid ved skolen. Og selv om mye av det tverrprofesjonelle samarbeidet i skolen foregår med eksterne samarbeidspartnere, som for eksempel BUP, barnevern og PPT, så ser jeg i dag spesielt på det skoleinterne samarbeidet. Det vil primært si samarbeid mellom lærere og andre såkalte oppvekstrelaterte profesjoner eller skolemiljøansatte. Denne gruppa av yrkesutøvere omfatter primært barnevernspedagoger, sosionomer, vernepleiere og barne- og ungdomsarbeidere. Men skoleinternt samarbeid omfatter også samarbeid mellom lærere og helsesykepleiere, og eventuelt også psykologer og fysioterapeuter. Men felles for disse helseprofesjonene er jo at de som regel ikke er direkte ansatt ved skolen, men at de har fast tilstedeværelse der, for eksempel visse dager i uka. I rapporten Spørsmål til Skole-Norge, analyse og resultat fra Utdanningsdirektoratets spørreundersøkelser til skole- og skoleeiere høsten 2021, kommer det fram hvordan grupper av oppvekstrelaterte profesjoner fordeler seg. Vi ser her at barne- og ungdomsarbeidere er den klart største gruppa på alle trinn, fulgt av vernepleiere og spesialpedagoger uten lærerutdanning. Men det er også en del forskjeller mellom skoleslag, og sosionomer og vernepleiere er for eksempel vanligere på videregående enn på barneskolen. Vi vet også at det på barneskolen er større grad av rolleoverføring ved at kontaktlærer ofte får ansvar for sosialpedagogisk rådgivning, noe som gjerne i større grad er dekket av skolemiljøansatte på høyere trinn. Dette er bare ett av mange eksempel på hvordan samarbeidets utfordringer og utforminger kan være ulik på barnetrinn, ungdomstrinn og videregående. Men i dag snakker jeg likevel om dette under ett. Felles for de oppvekstrelaterte profesjonene er altså at de er veldig sentrale i skolens arbeid med det psykosociale miljøet. NOU 2015:2 definerer psykososialt miljø som de mellommenneskelige forholdene på skolen, det sosiale miljøet og hvordan elevene og personalet opplever dette. Det legges vekt på at det psykososiale miljøet også omfatter forhold utenfor skoletida som har direkte sammenheng med oppholdet på skolen. Og vi snakker gjerne da om 24-timers-eleven. Mobbing, krenkelser og trakassering som skjer på fritida og mye på sosiale medier påvirker i høyeste grad skolehverdagen og trivselen til elevene. Og det er ofte vanskelig for voksne å få innsikt i hva som faktisk foregår. Det sier seg selv at det er umulig for lærere å håndtere det her alene, og det trengs derfor flere som bidrar. Opplæringsloven slår klart og tydelig fast retten den enkelte har til et trygt og godt skolemiljø. Og selv om lærere har en utvilsom primæroppgave med å drive opplæring og sørge for faglig læring og utvikling, så slår NOU-en som sitert i stad fast at de også har et uttalt ansvar for elevenes sosiale læring, og at de ikke kan fristilles fra ansvaret for å arbeide også med det psykososiale miljøet. Men samtidig sies det tydelig at lærere i mye større grad bør få støtte fra andre yrkesgrupper, og da primært sosialfaglig ansatte som har sosial fungering som sitt hovedkompetanseområde. Disse yrkesgruppene har også på en helt annen måte enn lærere mulighet til å være til stede i friminutt, etter skoletid, og i pauser der det er mulighet for å samtale med elever om livet også utenfor klasserommet. Dette gjør det lettere å forstå eleven sin totale livssituasjon, og dermed også lettere ivareta eleven sine rettigheter etter opplæringsloven. Likevel fører uklare roller og utydelig ansvarsfordeling til at det tverrfaglige samarbeidet ikke utnyttes optimalt. Og en styrking av dette samarbeidet er derfor også en forutsetning for å kunne styrke det psykososiale miljøet. I ulike rapporter og utredninger om tverrprofesjonelt samarbeid slås det fast at svaret ikke nødvendigvis er flere yrkesgrupper inne i skolen, men bedre bruk av eksisterende samarbeidsressurser og en tydeliggjøring av ulike primærkompetanser.
Men hva er det formelle, de formelle føringene for samarbeid om psykosocialt miljø? I retningslinja for skolehelsetjenesten står det blant annet at skolehelsetjenesten bør ha et systemrettet samarbeid med skolen for å bidra til å sikre elevene et godt fysisk og psykosocialt miljø, og der det ikke allerede er et etablert samarbeid med skolen, bør skolehelsetjenesten ta initiativ til et slikt samarbeid. Skolehelsetjenesten bør også delta i skolens arbeid med å planlegge tiltak på ulike nivå, rettet mot både individ og gruppe. Det står også at det tverrfaglige samarbeidet skal ta sikte på å bygge felles verdigrunnlag, skape felles begrepsforståelse, avklare rolle og ansvar, og øke forståelsen for hverandre sitt handlingsrom og mandat. For skolen er det ikke like spesifikke føringer, men opplæringsloven regulerer skolens generelle plikt til samarbeid med ulike tjenesteytere og samordning av tiltakene rundt enkeltelever. Eleven har også en lovfestet rett til rådgivning og hjelp for personlige, sosiale og emosjonelle vansker. Og i høring til ny opplæringslov tilrådes det en styrking av denne sosialpedagogiske rådgivningen, og at elever skal kunne få denne fra andre enn lærerne sine også, altså fra personer som ikke har ansvar for fag- og karaktersetting. Vi vet for eksempel fra tidligere forskning om stigma rundt psykisk helse, at elever kan vegre seg for å være ærlige med lærerne sine om at de sliter, og de kan være redde for at dette skal påvirke relasjonen negativt. Vi vet også at lærere noen ganger kan oppleve at de mangler tilstrekkelig kunnskap om psykisk helse til å kunne gi denne type rådgivning, og at dette er noe som kanskje ligger litt på siden av deres kompetansefelt. Det er derfor viktig at elever også har tilgang til andre skolemiljøansatte som kan gi deg denne rådgivningen om de ønsker det. Men det er altså stort lokalt handlingsrom med tanke på hvem disse andre skal være. Og det stilles derfor spørsmål om denne rettigheten er tilstrekkelig ivaretatt. Og som nevnt tidligere så viser spørsmål til Skole-Norge at det er store forskjeller både lokalt og mellom trinn med tanke på om en har egen sosialrådgiverfunksjon ved skolen og hva kompetansebakgrunn de som fyller denne rollen har. Men uansett formelle føringer så er det ingen tvil om at vi trenger sammensatt innsats for å ivareta elevers sammensatte behov i skolehverdagen. Overskriften her har jeg derfor kalt «Helheten er ofte mer enn summen av enkeltdeler». Og med det mener jeg to ting. For det første innebærer tverrfaglig samarbeid skaping av såkalt merviten. Det vil si at vi gjennom å samarbeide oppnår en form for kunnskap og innsikt som er vanskelig å oppnå hver for oss. Et eksempel kan være det som Eriksen og Lyng viser til i sin rapport om skolens arbeid med elevenes psykososiale miljø, der sosialfaglig ansatte, i refleksjon sammen med lærere, kan bidra til å endre måten utagerende elever blir sett og møtt på i skolen, gjennom å endre oppfatning og forståelse av atferdsuttrykk. Mer viten i form av en mer helhetlig forståelse av elevens situasjon vil da oppstå ut fra samarbeidet, og kunne endre både holdninger til og utførelse av praksis. For det andre er det viktig å forstå enkeltelevers skolefungering både som en faktor i og et resultat av gruppesamspill i klasser, på trinnet eller på skolen. Hvordan den enkelte har det med seg selv avhenger av hvordan de har det med andre og omvendt. Og ofte kan en enkelt elev endre hele gruppedynamikken både i positiv og negativ retning. Det skoleinterne samarbeidet er derfor omfattende og handler både om å ivareta enkeltelevers faglige, sosiale og emosjonelle behov og bidra til at elever fungerer godt sammen i gruppe. Som figuren her viser, kan arbeidet da omfatte både universelle forebyggende tiltak rettet mot alle elever, selektive tiltak rettet mot elever med kjent risiko for problemutvikling, eller indikative tiltak rettet mot elever som har etablerte vansker. I Nasjonal faglig retningslinje for helsesykepleiere står det at skolehelsetjenesten skal bidra på alle tiltaksnivåer. Tiltakene kan også variere i varighet og innebære ulike grad og lengde på oppfølging. Men ofte fremheves nettopp manglende systematikk og langsiktighet i arbeidet som en av de største hindringene
med arbeid med psykosocialt miljø i skolen. Bunnlinja er altså at samarbeidet har som mål å bidra til en best mulig skolehverdag for flest mulig elever. Det innebærer at enkeltelever fungerer best mulig individuelt og som en del av et faglig og sosialt fellesskap, og ikke minst at den er veldig bevisst på den gjensidige interaksjonen i det å ha det godt med seg selv og godt med andre. Dette samspillet mellom individ og gruppe, mellom det faglige og det sosiale, ser vi også uttrykt i opplæringslova sin formålsparagraf, der det står at elevene og lærlingene skal utvikle kunnskap, dugleik og holdninger for å kunne mestre livet sine og for å kunne delta i arbeid og fellesskap i samfunnet. I læreplan for kunnskapsløftet 2020 og i nasjonalfaglig retningslinje for skolehelsetjenesten finner vi mange overlappende tema, spesielt knyttet til livsmestring. Eksempel er relasjonskompetanse, kunnskap om fysisk og psykisk helse, rus og grensesetting og seksualitet. For lærere er folkehelse og livsmestring som nytt tverrfaglig temaområde operasjonalisert og konkretisert inn i hver enkelt fagplan, og dermed noe som angår alle lærere i alle fag. For helsesykepleiere er dette tema som retningslinje anbefaler at tas opp i helsesamtalen på 8. trinn, og som også det tverrprofesjonelle samarbeidet med skolen skal handle om. NIFU, Folkehelseinstituttet og Læringsmiljøsenteret har i fellesskap utarbeidet veileder for systemrettet og strukturert samarbeid mellom skolehelsetjenesten og skolen om gode psykosociale miljø. Her legges det spesielt vekt på relasjoner, sosial kompetanse, mobbeforebyggende tiltak, samt kunnskap om gode helsevaner knyttet til kosthold og søvn. Og dette kan være en god ressurs å benytte. I tillegg bidrar andre skolemiljøansatte i stor grad også inn mot disse temaene, og Utdanningsforbundet har i samarbeid med Fellesorganisasjonen utarbeidet brosjyrer «Tverrfaglig samarbeid i skolen – god og trygg skolehverdag for alle elever». Denne tar for seg hvordan miljøterapeuter alene og gjennom tverrprofesjonelt samarbeid kan jobbe på individ, gruppe, klasse og skolenivå med psykososialt miljø og relasjoner. Dette kan skje gjennom tilstedeværelse, observasjon og kartlegging i skolehverdagen, samt initiering, gjennomføring og oppfølging av tiltak både på kort og lang sikt. Jeg vil her bare kort nevne et konkret eksempel fra en videregående skole jeg har samarbeidet litt med, der de har prøvd ut et tiltak der kroppsøvingslærer, fysioterapeut i mindre prosentstilling og helsesykepleier ved skolen utformer alternativ opplegg i mindre gruppe for elever som har søkt fritak fra kroppsøving. Målet er å tilrettelegge slik at også disse elevene kan få vurdering i faget. Og det krever samarbeid på tvers av fagfelt for å utforme et opplegg som er tilpasset eleven sitt utfordringsbilde med ulike fysiske og eller psykiske helseplager. Resultatene har så langt vært svært gode og har bidratt til økt gjennomføring. Så hvorfor tverrprofesjonelt samarbeid er viktig, har jeg allerede sagt mye om. Men jeg vil dra det enda litt lenger ved å svinge innom Uri Bromfenbrenners økologiske systemteori og det han kaller N+2-system. I disse systemene vil forholdet mellom to parter både påvirke og påvirkes av forholdet til en tredje part. Begrepet støttende allianser har jeg selv brukt i en modell i boka mi fra 2018, der jeg fokuserer på det komplekse samspillet mellom ulike aktører i skolen og hvordan dette påvirkes av og påvirker forholdet til elever. Som denne modellen illustrerer, vil eleven både påvirke og påvirkes av relasjonen til ulike fagpersoner i skolen. Samtidig vil også samarbeidet mellom fagpersonene bli påvirket av relasjonen de har både til elevene og til hverandre, på samme måte som relasjonene påvirkes av samarbeidet. For å kunne forstå og hjelpe den enkelte elev på en best mulig måte, trenger vi med andre ord både en relasjon til og informasjon fra eleven selv, men også en relasjon til og informasjon fra støttende samarbeidspartnere. For eksempel så vil læreren bedre kunne forstå og tilrettelegge undervisningssituasjonen for en elev med angst, dersom en vet om disse helseutfordringene, og kanskje også få profesjonelle råd om hvordan tilrettelegging kan gjøres praktisk i klasserommet. En lærer vil også lettere forstå hvorfor eleven har problemer med å følge med i timene, dersom en vet at det skyldes søvnproblem
eller kanskje problem i heimen. På samme måte vil også en helsesykepleier kanskje lettere forstå hvorfor en elev sliter med søvn eller psykisk helse, dersom de også vet at det er utfordringer i elevens klassemiljø, eller at eleven har vansker med fag. I tillegg vil skolemiljøansatte i form av miljøterapeuter og miljøarbeidere bidra til en helhetsforståelse rundt eleven, ved å være den som observerer og er tilgjengelig i mer uformelle settinger, som friminutt eller etter skoletid. Og dermed kanskje får innsikt i elevens sosiale fungering på en måte som er vanskeligere for lærere og helsesykepleiere å få tilgang til. Og alt i alt vil dette bidra til at den i større grad ser på samspill mellom individ og miljø, og finne tiltak som tar høgde for kompleksiteten i utfordringen. Men god informasjonsoverføring må selvsagt foregå innenfor taushetsplikten sine rammer. Og i min doktorgrad ble nettopp dette med taushetsplikt framhevet som en av de største opplevde hindringene for tverrprofesjonelt samarbeid om elevers psykiske helse. Her er det viktig at en som del av samarbeidet da også tar opp dette med taushetsplikt og hva som faktisk er mulig å utveksle av informasjon. Og slik kan en skape handlingsrom og mulighetsrom. Og for å få til dette trenger vi samarbeid om samarbeid, der en aktivt setter av tid til å bli kjent med hverandre sine kompetanser, ansvarsområder og mål. Og dette bidrar også til mindre personavhengig samarbeid, en tydeligere ansvarsfordeling, og forhåpentligvis også bedre samarbeidsrelasjoner på sikt. Vi må altså jobbe som et lag, både for å styrke elevene og oss selv. Elevene trenger mange å spille på lag med, og hvis relasjonen til en eller mange av lærerne er dårlig, er det kanskje en miljøarbeider, en spesialpedagog eller en helsesykepleier som kan bli den ene viktige fortrolige og gjøre en forskjell for eleven sin opplevelse av trygghet og tilhørighet. Dessverre viser Ungdata en økende andel elever som gruer seg til å gå på skolen, og en synkende andel elever som opplever at læreren bryr seg om dem og at de tilhører et jevnalderfellesskap. Dette er det veldig viktig at vi tar tak i, og når vi samarbeider, er det flere voksne som ser, noe som også gjør det lettere for eleven å bli sett. Ifølge professor i spesialpedagogikk Ingrid Lund handler det å se en annen om å rette oppmerksomheten mot den andre sitt fokus, enten det er handlinger eller følelser. Og hvorvidt noen opplever å faktisk bli sett, handler om den responsen vi gir i etterkant. Altså vår handlingskompetanse. Og det er nettopp denne vi også trenger å utvikle gjennom det tverrprofesjonelle samarbeidet. Det er mye forskning som sier noe om at samarbeid er viktig, og hvordan det kan bli bedre. Men det er mindre forskning som sier noe konkret om betydningen av et slikt samarbeid for elevens psykosociale miljø. I 2017 kom Utdanningsdirektoratets satsing på økt kunnskap om tverrfaglig samarbeid i skolen. Denne ble kalt et lag rundt eleven og viser til laget av ulike profesjoner som alle jobber for at barn og unge skal få den støtte og hjelp de trenger, når de trenger det. Sentralt i satsingen var å bidra til mer kunnskap om hvordan en kan organisere et tverrfaglig samarbeid i skolen, slik at det bidrar til bedre læringsmiljø. LOG-modellen var en del av denne satsingen og innebar et treårig skoleomfattende utviklingsarbeid for å oppnå bedre tverrfaglig samarbeid mellom skolen og de ulike tjenestene i kommunen. Altså ikke primært et skoleinternt, men et skoleeksternt samarbeid. Modellen ble implementert i 4 norske kommuner og evaluert gjennom et randomisert, kontrollert studie, RCT. Det vil si at tiltaksskolene sammenlignes med kontrollskoler som ikke er med i studien. En viktig del av evalueringen var å se på effekter på elevene sin trivsel, mestring og læringsmiljø. Elevene ble da blant annet spurt om opplevd støtte fra lærerne, motivasjon og mestring knyttet til skolearbeid og trivsel i klasser. Resultatet viste ingen forskjeller mellom tiltak og kontrollgruppe på noen av dimensjonene. Dette mener forskerne bak studien at det kan være flere grunner til. For det første har lærerne i liten grad vært involvert i utviklingsarbeidet, og det kan ha ført til at ønsket endringer og tiltak ikke har nådd helt inn til praksis i klasserommet. For det andre kan det tenkes at økt tverrfaglig samarbeid har hatt virkning for noen elever, men at dette ikke kommer fram når en ser på effekt på gruppenivå. Og sist, men ikke minst, er det en kjent utfordring at utviklingsarbeid og tiltak må jobbes med over lengre tid for at det skal være mulig å spore virkninger.
Det er altså fremdeles ganske få studier som viser en sammenheng mellom tverrfaglig samarbeid og utfall på elevnivå. Og generelt er skolemiljøbaserte tiltak veldig krevende å evaluere effekten av. Særlig fordi alle skoler er pålagt å drive med slikt arbeid i en eller annen form, og det er derfor vanskelig å finne kontrollskoler og fastslå kausalitet, altså en direkte årsakvirkning. Men en stor systematisk kunnskapsoversikt fra Durlach og kollegaer blant over 270 000 elever fant betydelig effekt på emosjonsregulering, atferd og skolefaglige prestasjoner blant elever som hadde deltatt i universelle program for utvikling av sosial og emosjonell kompetanse. McKenzie og Williams fant også i sin kunnskapsoppsummering at universelle skolemiljøtiltak har effekt på elevers trivsel og psykososial fungering. En annen stor kunnskapsoppsummering utført av Weir og Nind om samarbeid rundt universelle tiltak viser også at en såkalt heilskoletilnærming, a whole school approach, er avgjørende for å lykkes i gjennomføringen og ha virkninger også på lang sikt. En slik tilnærming innebærer god ledelsesforankring samt høy grad av integrasjon i det tverrprofesjonelle samarbeidet. Og slik sett er det en klar, om enn kanskje noe indirekte, sammenheng mellom tverrfaglig samarbeid og elevers psykososiale miljø, ved at heilskoletilnærming er avgjørende for bærekraftige tiltak som er gjennomførbare over tid, og som er gjennomgripende for hele skolemiljøet. Til slutt her ønsker jeg å nevne den norske forskningsstudien GuideMe, som jeg selv deltar som forsker i. Studien ledes av Åse Sagatun ved RBUP Øst og Sør og finansieres av Forskningsrådet. Her samles det inn data blant ungdomsskoleelever, lærere og helsesykepleiere over to skoleår fra 2022 til 2024. Prosjektet har flere element, der et av dem innebærer at skoler tester ut en digital ressurs for å styrke samarbeidet mellom lærere og helsesykepleiere, og måle hvorvidt dette kan ha effekt på elevers skolefungering og trivsel. Og dersom noen har lyst til å lese mer om dette spennende prosjektet, kan dere gå inn på guideme.rbup.no. Jeg vil avslutte webinaret med å vise dere teammodellen som jeg har utviklet selv. Denne tar for seg ulike betingelser og faktorer som har betydning for å kunne optimalisere det tverrfaglige samarbeidet i skolen. T står for tid til å møtes og tillit til samarbeidspartnernes kunnskap og kompetanse. God struktur og systematikk i når, hvor ofte og hvordan man møtes er viktig både for å hindre personavhengig og vilkårlig samarbeid, og for å utvikle gode møteplasser der en også har tid til å snakke, ikke bare om enkeltsaker, men om samarbeidet i seg selv. Kunnskapsgrunnlaget er ganske entydig på viktigheten nettopp av å etablere flere og hyppigere møteplasser for samarbeid. Tillit er også svært avgjørende for at samarbeidet skal fungere. Vi må ha tillit til hverandre sine kunnskaper og kompetanse, og anerkjenne at ingen er god på alt, men alle er god på noe. Tillit er også viktig for rolleoverføring i samarbeidet. E står for engasjement og evalueringsverktøy. Og for all utvikling trenger vi engasjement og endringsvilje. Vi må ønske forandring og også tørre å gjøre ting på nye måter. At vi alltid har gjort det slik, betyr ikke at vi alltid har gjort det på beste måte. Men for å ta gode valg om endring, trenger vi også evalueringsverktøy. Vi må på en god og systematisk måte kunne skaffe oss informasjon om hvordan tiltakene og praksisen vår fungerer, hvorfor det er slik, hvem det har betydning for, og på hva måte. Her vil jeg sterkt anbefale nettressursen implementere.no. Denne er utviklet i samarbeid mellom alle de fire regionale kunnskapssentrene for barn og unge, på oppdrag fra Helsedirektoratet og Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet. Og den inneholder en rekke gode verktøy, tips og råd. A står for arbeidsfordeling og ansvarsavklaring. Dette er utrolig viktig. Mye av forskningen om tverrfaglig samarbeid peker på at svaret ikke nødvendigvis ligger i at vi må gjøre mer, men at vi må utnytte mer effektivt de ressursene vi har. I det ligger det at vi må klare å bruke hverandre sine kompetanseområder og utnytte spesialfelt mye bedre, og at vi må avklare tydeligere hvem som har ansvar for hva. Dette er viktig både for å unngå overlapp, altså tråkke i hverandre sine bedd,
og blinde flekker der vi feiler i å ta tak i viktige problemområder for elevene og skolemiljøet. Til slutt har vi M som står for mål og midler. Det heites at målet helliggjør middelet, men jeg vil heller si at midlene muliggjør målet. Og selv om målet om elevers beste er lett å være enige om, kan en også ha ulike syn på hva dette helt konkret innebærer. Samarbeidet må kanskje derfor også tørre å utfordre det her og ta slike diskusjoner av og til. Og selvsagt trenger en gode verktøy for tiltak, og ikke minst for samarbeid. Her er det også en rekke gode digitale ressurser utviklet, blant annet av de ulike kunnskapssentrene i Norge. For eksempel har vi UngSinn, tiltakshåndboka og Innsum, der en finner effektevalueringer, kunnskapsoppsummeringer og andre gode hjelpemidler for å kunne ta informerte og gode valg om riktige tiltak. Jeg håper at jeg gjennom dette webinaret i alle fall har bidratt litt til å styrke grunnlaget for godt tverrprofesjonelt samarbeid i skolen. Jeg vil ønske dere lykke til med videre teamarbeid og den flotte innsatsen dere alle gjør for å skape et trygt og godt psykososialt miljø for alle våre barn og unge i skolen. Tusen takk for meg.